Hvis man skal gi noen råd for hva man skal, oppføre seg, det viktigste, eller det to ting som man skal huske på. Det viktigste å lære opp andre mennesker til å bli bedre og bli flinkere. Og det andre effekten av det at du kan delegere. Og jeg elsker jo å delegere, fordi der slipper jeg gjøre det selv, rett og slett. Der, og hvis du skal delegere viktige ting og mange ting, så skal du ha bra folk rundt deg. Og det, derfor går det hånd i hånd. Det vil si at hvis du klarer å utvikle mennesker rundt deg, så får du en bedre hverdag selv. Så det dobbelt motiverende, og selskapet går bedre. Så som delegering og skape riktige relasjoner mot mennesker som vil bli hos deg lenge, viktig. Det var en sånn artig titel på det. Jeg så det var, jeg synes det var Trygve Hegnar som har skrevet Svigermo Strøm, kreditors mareritt. Ja, det lenge siden. Det lenge siden, men når du prater om ledelsesfilosofien din nå, så jo det også en reise som ting du lærer deg underveis. Så spørsmålet var egentlig bare om du i 20- og 30-årene var operert litt annerledes enn du gjør i dag. Kanskje du gjorde mer selv, og klarte kanskje ikke var like flink å delegere. Så kanskje det er noe man blir underveis da. Ja, det hadde du mindre å gjøre. Det var ett selskap. Altså det du sikter til, det var en krise i vår bransje som var også eksistensielt, hvor det selskapet jeg var sjef for ikke klarte å overleve. Og derfor gikk vi gjennom en veldig kreativ form for rekonstruksjon. For det fantes ikke i Norge. Så vi gikk konkurs med et selskap og startet opp et annet selskap dagen efter, men med andre eier, og det ble gjort ordentlig. Og hovedgrunnen til det var at vi hadde forpliktelser i utlandet på hotellkontrakter som vi aldri kunne klare å løse uten å komme i en forhandlingsposisjon. Og det bringer oss tilbake til hvordan tar man rett beslutninger i en krise. Jo, det hvis man har vært med på mange kriser i livet. Og det et eksempel, det du nevner her. Pluss at vi har liksom, jeg har vært gjennom Gulfkrisen, jeg har vært gjennom oljekrisen, jeg har vært gjennom SARS, jeg har vært gjennom alle mer moderne kriser enn i vår bransje. Og da ligger det i ryggmargen. Du spurte, det er ikke fordi du bare, men det ligger, du kjenner med en gang at dette blir alvorlig, og da tar du tak. Jeg lurte på, hvis vi ser på suksessfaktorer for å lykkes, det på en måte jo de riktige folkene og riktig kunnskap og gjennomføringsevne, men så er det jo ikke noe å legge skjul på at det også et visst timing-element. Så kan det på en måte variere hvor stor grad var timing viktig her, men timing eksisterer jo, så kan man liksom diskutere hvor viktig timing er, men det blir jo veldig selskapsspesifikt og tidsspesifikt. Men en ting som, jeg vet ikke nødvendigvis det var en timing som redda deg, men du hadde jo satt jo også opp et fond en gang i tida. Ja. Og da ble det jo i hvert fall, det er sikkert et narrativ eller enkelt forklart at du liksom sluttet i grevens tid og leverte pengene med god avkastning, så vet du ikke hva som hadde skjedd hvis du hadde tatt det fondet inn de neste 2-3 årene da. Nei. Kan du bare kort oppsummere det også, som liksom var en liten reise det, da? Det er også en historie du tar frem som er interessant, fordi det var et fond vi satt opp fordi jeg hadde flere eier i dette systemet, familiemedlemmer, og liksom, vi hadde ulik syn på hva vi skulle drive med. Jeg har alltid vært industriell, og de har vært mer finansielle, det er vel riktig å si. Så da satt vi opp dette fondet, og godkjent av finanstilsynet i Norge, til og med, og det gikk veldig bra. Og jeg tok over som, jeg er jo da ikke veldig finansiell, så det var en årsak til jeg tok over som styreformann der, av andre årsaker, og liksom prøvde å jobbe med dette som et produkt, som et selskap å utvikle det, og kjente at liksom, jeg kom ikke noen vei, jeg fikk liksom, men avkastningen var fantastisk. Og så sa vi at nå, og da var det bare tilfeldig at vi sa at da stenger vi fondet nå, fordi vi får ikke den utviklingen vi vil, vi må skape et større fond, utvikle selskapet, så det ble egentlig en beslutning tatt ut fra at vi ikke ville drive fondet lenger, fordi vi fikk ikke den utviklingen vi ønsket. Og det gjorde vi altså sånn at vi stengte fondet og betalte tilbake pengene med god avkastning for veldig mange. Jeg husker ikke, men noen måneder før finanskrisen. Og det var, så er dette flaks? Ja, det var flaks at vi gjorde det, men det var grunnet en prosess om at vi ikke ville drive med det lenger. Og da var også, hadde jeg også løst ut de andre familiemedlemmene, så jeg trengte ikke å drive med det lenger. Jeg kunne drive med industrielle investeringer som jeg ville gjøre, egentlig. Så svaret at ja, timingen var fantastisk. Det var flaks. Men at vi gjorde det, hadde vi gjort det likevel. Og det ble jo lagt et godt arbeid i fondet nå, så avkastningen var jo... Jo, men så kan du si, hva hadde skjedd om vi ikke hadde stengt det fondet og fortsatt med det?
så hadde vi fått en stor nedgang, og da har jeg tro på at vi hadde kommet tilbake, fordi da hadde jo disse aksjene, hvis vi hadde valgt riktige aksjer, hatt all time high, antageligvis nå. Du sier jo at du mer industriell, men det her var et finansielt prosjekt, ja. Og så det jo en sånn, veldig mange som har vært I podcasten her, jo interessert I å bli fondsforvaltere, og veldig mange mener at de kan levere alfa, altså gjøre det bedre enn indeksen. Ja. Nå det et veldig sånn akademisk spørsmål, kanskje litt vanskelig å svare på, men grunnen til at jeg spør deg jo at du kjenner jo veldig mange dyktige folk som har skapt alfa, eller skapt utrolig bra ting. Reynir har vært med I podcasten, Tangen har skapt mye bra med AK Capital. Hva ditt syn på en forvalters mulighet til å virkelig skape noe over en tiårsperiode da, og slå markedet? Ja, men det der en, altså, man må, nummer en, så må man drive med noe man liker. Og så må man ha riktige folk rundt seg. Og hvis du snakker med Nicolai, så vil jeg tro at han sier at dette har jeg skapt fordi jeg har vært en bra leder og fått bra folk, og jeg har hatt en egen metode. Nicolai har hatt en annen type metode enn andre på å finne rett selskaper. Og har drevet. Så han et godt eksempel på at en dyktig forvalter har en videre horisont enn, enn det rent finansielle, synes jeg I hvert fall. Så, og Reynir driver jo med utvikling av selskaper. Så det finansielle der jo å skape verdi I operativ virksomhet. Jeg, men dette jo, man kan ha mange syn på kapitalisme, men mitt spørsmål, jeg vet at finansmarkedet noe som driver vekst og skaper kapital til å drive virksomheter. Så ja, den delen av finansmarkedet som henter kapital for notert selskaper, det en viktig del. Spørsmål, hvis du liksom, hvor, og det farlig å snakke om og vanskelig å svare på, men aksjetrading, skaper det verdier I samfunnet? Eller skaper det kun optimere verdier for få? Man kan si at et pensjonsfond som driver med aksjeforvaltning for å optimere resultatene, bidrar jo at folk får en bedre og tryggere pensjon. Så da har det, men bidrar det til samfunnets utvikling at et fåtal mennesker blir ekstremt rike på å trade aksjer og se muligheter at en aksje underpriset? Ja, det et interessant. Jeg har ikke noe helt... Jeg tror det ikke, men jeg er ikke forsker. Jeg skulle gjerne sett noe. Det sikkert noen som har forsket på det.